det er så mye deiligere å klatre ute. Ja, det er så mye. Det er luftig og godt. Ja. Skal du filme når jeg... Dette? Nei, du må ikke dette. Du må hoppe der. Jeg må ikke dette, nei. Nei, skal jeg gjøre noe? Jeg må ned igjen, åpent. Du slipper litt opp. Hvis du sklir og mister taket, hva gjør jeg da? Kaster jeg meg liksom i bakken? Nei. Eller, nei. Bare står jeg her? Du bare står støtt. Jeg står bare støtt, ja. Og rolig. Ok.